Jeg har altså mistet 100 kilo. Men hvor blir egentlig fettet av når man slanker seg? Fettet brytes ned i kroppen og blir borte gjennom urin og pust. Pust? Fordi fett, dette et fettmolekyl. Det et stort molekyl som består av grunnstoffene. Det karbon, svart, hydrogen, hvitt, oksygen, rødt. Og når fettet da brytes ned til mindre deler i kroppen, så blir det til H2O, altså vann som skilles ut mellom urin og svette, og til karbondioksid som går ut gjennom pusten. Og det blir et lite halvpoeng ja, det til Steinar Drepte. Ja, det blir poeng også. Nå har vi reist 300 år frem i tid, og spørsmålet hvilke medfødte forskjeller vil det være mellom oss nordmenn i dag og nordmenn i 2313? Om 300 år vil nordmenn i gjennomsnitt være født med 10 færre IQ-poeng enn i dag. I Vesten er det nå en nedgang i medfødt IQ på 1 poeng per generasjon. For før var det sånn at de med høy IQ fikk flest barn som overlevde. I dag er det ikke lenger sånn. Og derfor vil fremtidens nordmenn være født litt mindre intelligente enn oss. Og det betyr at det er poeng til dere to. Ja. Kjempebra! Ja. Hvorfor man blir i så dårlig humør av å sovet for lite? Altså, negative følelser og minner blir styrt av den delen av hjernen som kalles amygdala, mens positive følelser og hyggelige minner går gjennom en annen del av hjernen, hippocampus, som den blå. Da. Og søvnmangel rammer hippocampus hardere enn amygdala. Så har du sovet lite, vil den delen av hjernen som styrer negative følelser, den funker kjempefint, mens den positive delen svekket. I skolen så lærte jo vi at mennesker har 5 sanser, ikke sant? Syn, hørsel, smak, lukt og følelsesans. Men det flere. Vi har mer enn 10 sanser til. Dere vet jo om én, da. Ja, hvilken bruker jeg nå? Sjette sansen. Balanse. Balansesans ligger jo inne i indre mellomøret der. Det én. Og så har man da temperatursans. Så har du smertesans, som en revskadesans. Tidssans. Egne celler i hjernen for det. Sans som måler karbondioksidnivået i blodet, som gjør at vi er andpustende. Sans som måler saltnivået i blodet, som gjør at vi blir tørste. Sans som måler blodsukkernivået, som gjør oss sultne. Fullhetssans i urinblære. Fullhetssans i endetarm. Det er definert som en sans. Ok, men det finnes en sans til som jeg ikke har nevnt. Hvilken sans er det jeg bruker for å få til dette her? Lukker øynene. Og likevel klarer jeg å treffe. For å gjøre dette her så bruker man det som heter den kinetiske sansen. Dette en sans som gir hjernen beskjed om hvor kroppscellene i forhold til hverandre. Så det skal handle mer om å få barn med nær familie, for det jo en helsefare forbundet med det at nær familie får barn med hverandre, for eksempel kusine og fettere. Men hva kan være de helsemessige fordelene med å få barn med sin egen slekt? Altså, hvis slekten ikke har noen sykdomsfremkallende gener, og alle begavde og talentfulle, så vil etterkommerne av søskenbarn kunne være enda mer begavde og talentfulle enn barn fått med ikke-slekt. Hva kan være den helsemessige ulempen med å få barn med noen du ikke i slekt med? Altså, ved å pare deg med noen ikke-slektinger, så kan du få barn med noen genkombinasjoner som ikke passer så godt sammen. For eksempel så er det forskjellige gener for tannstørrelse og kjevestørrelse. Så en far med store tenner i en stor kjeve, som får barn med en mor som har små tenner i en liten kjeve, kan da få svære tenner i en bitteliten kjeve. Så Magnus Carlsen bør lete egen familie. Så til noe det fokuseres alt for lite på om dagen, nemlig hudfarge. Dette amerikaneren Paul Carrison. Spørsmålet nå hvorfor ser han sånn ut? Opprinnelig så Paul sånn ut. Ja, da skjønner vi det jo. Det var en forbedring. Det som skjedde var at han begynte å drikke og smøre seg inn med sølvvann, altså vann med oppløst sølv i, fordi han trodde det ville kurere noe eksem han var plaget av. Og etter hvert da fikk Paul blå hud, fordi sølv i vannet han smurte på seg lagret seg i cellene i huden. Når barn blir 6 måneder gamle, så begynner de ofte å våkne og skrike om natten. Mye oftere enn de gjorde da de var yngre. Hvorfor det? Når barn våkner opp om natten urolig og redde og skriker, så er det etter egentlig et instinktivt atferd utviklet for å hindre foreldrene i å lage flere søsken. Det visste dere.
Dette kalles av biologene for infantis interruptus. Fordi i menneskets opprinnelige miljø vil et barn som får et yngre søsken etter bare ett eller to år selv få mindre morsmelk og har langt mindre sjanse for å overleve. Derfor har barn utviklet væremåter som skal hindre søskenproduksjon. Nå skal vi se på noen bilder av noe som undersøkelser viser at 70% av oss sier de har sett, nemlig dette her. Hva er nå dette for noe? Dette er såkalte flytere. Ja. Små prikker eller sånn markaktige tråder som driver rundt i synsfeltet. Særlig om man ser noe lyst, som for eksempel en blå himmel. Det er helt riktig, Linn. Bra! Altså, flytere er små partikler som flyter omkring inni det som heter glasslegeme, som er da midt inne i øyet. Skal vi se, inni sånn her. Der, midt inne i øyet så er det en sånn geléaktig klump som ligger her. Og etter hvert som vi blir eldre, så blir geléen i midten av klumpen, det blir mer og mer vannaktig. Og når det løsner da fastere gelébiter fra utkanten av dette glasslegemet, så flyter det inn i synsfeltet og kaster skygger bakover på netthinnen. Og da de skyggene vi ser som små partikler. Du kan også ha yoghurt i en del, og så musli opp i den andre, og sånn du gjør sånn, så rører det sammen. Det også går an med sånn, ja. Dette den australske legen Barry Marshall. Han forsket på magesår, altså den sykdommen når man får en sår i slimhinnen i magesekken, som kan være ganske smertefullt, for å si det pent. Og en dag så tok Barry Marshall en slimhinnebit fra magesekken til en av magesårpasientene sine, og puttet det i munnen og svelget den selv. Hvorfor gjorde han det? Ja, altså på denne tiden så trodde legen at magesår kom av stress, men Barry Marshall hadde lenge hatt en mistanke om at magesår var forårsaket av en bakterie. Men ingen trodde på Dr. Marshall, og Marshall bestemte seg da for å være forsøkskanin, så han svelget en bit fra magen til en pasient med magesår, og etter noen dager så ble han kvalm, fikk dårlig ånde, og fikk så et enormt magesår, som han da deretter kurerte med antibiotika. Og for denne oppdagelsen av at det var bakterier og ikke stress som var årsaken til magesår, så fikk Marshall i 2005 Nobelpris i medisin! Bra, Bård! Wow. Imponerende! Nå skal jeg vise dere en mystisk optisk illusjon. Se på dette her, denne figuren. Jeg vil at dere nå skal lukke det ene øyet, holde over det ene øyet og se på krysset. Hold hodet stille og se på krysset. Ser dere hva som skjer? Hva ser dere? En grønn prikk. Den blir skiftet fra lilla til grønn. Det er helt riktig, og dere kan se det der hjemme. Dere også, hvis dere går helt fram til TV-en, holder over det ene øyet og stirrer på det korset der, så blir det plutselig en grønn prikk. Og sånn er det ser ut for dere som ikke gidder å gjøre dette her. Sånn er det disse deltakerne ser. Så spørsmålet er nå, hvorfor skjer dette? Hvorfor blir masse lilla prikker, eller prikker av fargen magenta, til en grønn prikk? Altså, de lysømfintlige cellene på netthinnen som registrerer fargen lilla, blir etter hvert trette og slutter å sende informasjon til hjernen, og dermed blir alle lilla prikkene etter hvert usynlige. Men så blir spørsmålet, hvorfor den grønne prikken? Hvis vi ser på den illusionen en gang til, så går det på en måte an å si at det, rundt og rundt så går det en grå prikk går rundt og rundt. Som noen holder et grått skjold foran hver prikk, ikke sant? Og siden da grønn pluss lilla blir grå, hvis vi ser på komplementærfargene, ikke sant? Grønn pluss lilla blir grå, så vil den grå prikken oppfattes som grønn, fordi hjernen får beskjed om at det ikke er noe lilla farge. Ikke sant? Lilla cellene i øyet er trette, og grå minus lilla er lik grønt. Vil dere se en splitter ny optisk illusjon som har blitt utviklet? Ja. Ja. Se på denne her. Hvis dere ser disse gule og blå firkantene, ser dere hvordan det ser ut som de liksom skifter fart innimellom? Det ser ut som det gule stopper opp, og det blå stopper opp, og hvorfor tar igjen gule? Ja. Og så ser det ut som de blir mindre og større. Ja, det blir det på ordentlig da. Vet dere hvorfor det skjer? Nei. Firkantene går akkurat like fort, men fordi hjernen har problemer med å se de gule kantene mot de hvite stripene, og de mørke blå kantene mot de svarte stripene, så ser det ut som de gule firkantene liksom mister fart når det kommer til de hvite, ja. Og at de blå firkantene også mister fart når det kommer til de svarte, men de går like fort. Helt riktig. Jeg gir egentlig et halvpoeng for det. Ja!